Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god tirsdag. Det er i dag det blir sommer i Stavanger. En hele dag med sol og ingenting regn. I morgen er det varslet en brukende vårdag. Da skal det være litt skyet, men fremdeles ikke regn. Og så kommer regnet tilbake. Så det blir en kort sommer i Stavanger i år. Jeg håper at det blir en fin høst i alle fall. Tenk hvis det hadde blitt bra i oktober, da skal jeg skylde Stavanger. Ja, i Merida, Spania, der begynner hetebølgen å gi seg litt, men det fremdeles veldig varmt. Ha en riktig, riktig god dag, uansett hvor i verden du befinner deg. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten noe vers i det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer ladesleng.